ordinasjon er en innvielse til kirkelig tjeneste. Det vil si at vi har en seremoni som markerer at kirken har fått en ny ansatt. I dag feirer vi at kirken får ny ungdomsprest. I dag skal Ingrid ordineres. De 11 disiplene dro til Galilea, til fjellet der Jesus hadde sagt han ville møte dem. Da de fikk se ham, falt de ned og tilba ham, men noen tvilte. Da trådte Jesus frem og talte til dem. «Jeg har fått all makt i himmelen og på jorden. Gå derfor og gjør alle folkeslag til disipler. Døp dem til Faderens og Sønnens og det hellige ånds navn, og lær dem å holde alt jeg har befalt dere. Og se, jeg er med dere alle dager inntil verdens ende.» Velkommen til G19.